Happy dabby, happy dabboa. Hvor er det, mann? Er det 1.36? 1.36, så er du på der. Greit. Da... Hei! Hei, hei, hei! Hei! Ja. Velkommen! Hyggelig! Ja, vi sitter jo her nå og forbereder nå årets Too Late Night Odd Show, ikke sant? Julebordshow. Volum nummer 2. Dere er hjertelig velkommen til å se på oss på Café Brandstrup 7. og 8. 14. og 15. desember, Café Brandstrup, klokka 9. Vet du hva? Nå skal dere få lov til å se litt rande høydepunkter fra fjorårets show, som kanskje blir med i år, hvis du holder mål. Happy dabby, happy dabboa. Altså, det som er viktig når man skal imitere, er at man er klisslik. Hverken mer eller mindre. Da er det viktig å gå inn i rollen. Hei, ja, god dag. Jeg heter Karsten Blesvik, 44 år fra Askim. Jobber nede på sentrum bensinstasjon i Askim. Og så... Han ler på innoverpust, han Karsten. Ja, så har jeg bygd opp en carport hjemme. Og så vil ikke garasjeporten gå ned. Nei. Nei, nei, nei. Det der er jo ikke imitasjon. Det der er jo en karakter du lager nå. Nei, det er klisslikt. Klisslikt Karsten Blesvik? Ja. Ja, men det er jo ingen her som vet hvem Karsten Blesvik er. Ja, men skal ikke han få lov til å bli imitert, da? Happy dabby, happy dabboa. Og så hadde han langt sånn fett hår som hang ned i ansiktet. Sånn underbitt. Så ut som en sånn pitbull. Var ikke skuggen overbitt, da? Jo, han hadde overbitt, da. Ja, han hadde overbitt. Happy dabby, happy dabboa. Happy